Hei og velkommen til denne podcasten. Jeg heter Gunnar Andreasen og skal være programleder denne seansen her. Med meg så har jeg stand-up-komiker Martin Soleimani. Og det vi skal gjøre er å gå gjennom nyhetsbildet sammen med dere, sånn at dere kan bli informert om hva som skjer der ute i verden, og samtidig kanskje få dere god latter eller to. Ok. Først må jeg kanskje ta opp en Facebook-melding som blir lagt ut på Stand-up Bodø sin Facebook-side om at du og han Bjørn Erik, en annen stand-up-komiker som var gjest sist, at dere ikke har show i Stand-up Bodø. Ja, de presiserte det. Ja. For under siste podcast så kom jeg i skade for å si, bruke ord som publikum, show og Stand-up Bodø, og så har da sannsynligvis folk har tatt kontakt med dem og skal bestille billetter, men det lar seg ikke gjøre. Ok, så vi oppklart det. Har du vært på Kevin, for det var han Kevin Kildahl som har sikkert lagt ut den meldingen? Jeg tror det er mest sannsynlig. Det... Sikkert, ok. Men har du vært på Kevin Kildahls i YouTube-side og sett? Nei, ingen svar. Jeg så på en av videoene, den hadde... Jeg tror det var 30 eller 40 stykker som hadde sett på den. Det var jo sånn her to timers quiz-maraton. Okay. Så det var litt rart at det var sånn stand-up-komiker, at det var nesten ingen som hadde sett på noe sånt. Jeg synes det var... Det må jo... Ja, det er å gå fra sitt eget spesial til å være quizmeister, det er jo... Ja, sikta mot stjerna. Ja, nei, altså, jeg tenkte på 30-40 stykker jeg har sett på en av videoene der. Han ville jo hatt større publikum hvis han hadde gått rundt i sentrum og fortelt vitsene tilfellig forbi på seg. Jeg vet ikke, jeg har ikke peilingen. Det må da være andre ting som er mer morsomt enn Kevin Killens sin podcast, skal du tro. Drivstoffprisene, garantert. Ja. Du mener bensinprisene på bensinstasjonen, til det å bli ranet på en bensinstasjon er morsommere enn Kevin Kildahl sier. Det er ikke morsomt, men morsommere. Jeg skjønner. Ja. Jo, nei, drivstoffprisene er jo helt ute å kjøre. Er det andre ting som kan være morsommere enn Kevin Kildahl sin podcast da? Utslett. Så du mener altså psoriasis, til og med det, jeg tror faktisk ikke du har feil, for jeg gikk faktisk på, jeg så den nylig, jeg var på YouTube og så skrev jeg utslett, og så var det, alle de videoene så var det, de hadde jo flere tusen som hadde sett på det. Så men det vil ikke si at det er artig, men det er artigere. Jeg tror faktisk du har rett der. En annen som er morsommere. Krybbedød. Ok, selvfølgelig, jeg må kanskje si nå til folk dere som hører på, selvfølgelig sier ikke at krybbedød er morsomt. Men det er morsommere. Det er sikkert flere folk som er interessert i å se videoer om det, og høre om det og lese om det, enn tydeligvis da. Ja, for jeg ikke flirer en eneste gang. Ja, ok. Finnes det noe annet da, som kanskje kan være morsommere? Kreft. Og før vi får en telefon fra den norske kreftforeningen, så må jeg selvfølgelig poengtere at å få kreft er jo en tragedie, og ikke morsomt i det hele tatt. Men det morsommere... Det er flere folk som har lyst til å se YouTube-videoer om det, tror jeg. Kan det være noe annet? AIDS. Så du mener, Martin, stand-up-komiker Martin, du mener at å få AIDS, det er morsommere. Det er flere folk som er interessert i... Jeg sier ikke at det er morsomt. Jeg sier at det er morsommere. Ja, ok. Kan det være noe annet som er morsommere, tror du? 11. september.
Så du mener altså terrorangrepet i USA, hvor islamske terrorister fløy flyen inn i to skyskrapere? Nei, det ikke artig, men det artigere. Jeg skjønner. Jo, jeg tror nok det finnes de YouTube-videoene om det. Det er flere som ser på dem enn Kevin sine videoer. Det tror jeg. Det kan være noe annet som kan være morsommere. Krigen i Ukraina. Ja, den så jeg nesten kom. Wow. Så du mener altså... Nei, jeg mener ikke at det morsomt. Jeg mener at det morsommere. Greit. Ok. Ja, for det finnes jo milliarder av videoer der ute om alle mulige slags emner. Kan det være noen andre emner som er... Utøya. Og før vi får en telefon fra advokatene til AUF, Arbeiderpartiet, så ønsker vi selvfølgelig å poengtere at det verste terrorangrepet i norsk historie, etterkrigshistorie... Ikke artig, men artigere enn Kevin Killar. Det tror vi har. Så bare så vi har poengtert det. Skal vi ta et par til? Er det andre ting som er morsommere enn Kevin Killar sine podcaster? Holocaust. Så du mener altså at den industrielle massemordet hvor 6 millioner jøder, uskyldige barn og blitt torturert i konsentrasjonsleirer og gasser, du mener det, til og med det er morsommere enn Kevin? Det er morsommere enn Kevin Killar. Men det er ikke morsomt. Men det er morsommere. Ja. Før vi får en telefon fra Holocaust-senteret, ja, så dette er ikke, selvfølgelig er det ikke morsomt. Det var en tragedie, men det er jo også Kevin sin. Kan jeg nevne en ting til? Ja. Denne podcasten er morsommere enn Kevin Killar. Der tror jeg vi har, der har vi i hvert fall årene våre i behold. Ok, da må jeg samtidig si at dette er et godt tidspunkt å ta med at det går an å støtte denne podcasten. Under på videoen her så er det noen linker hvor du trykker like og del, og du kan sende inn forslag, abonnere, sponsor, kjøpe t-skjorte og alt mulig sånne ting. Ja. 1-2 t-skjorte. Ja, det er 1-2 t-skjorte. Bjørn Erik mobber meg sist. Ok, greit. Vi får se hva vi gjør med det. Ok. Men vi må over på nyheten. Dokument.no, bare jødisk symbol, ble kastet av buss i Malmö. Hva er det som foregår i Malmö? En bussjåfør i Malmö nektet en person som bar jødisk symbol på et klesplagg å komme ombord i bussen. Sjåføren mente at andre passasjerer ville bli opprørt over symbolet. Det melder nyhetsbyrået Sirene og Aftonbladet. Litt ironisk, fordi at som regel så er det motsatt. Når du hadde det symbolet på deg, så ble du kastet på bussen. Ja. Det er et poeng. Nei, men det er jo sånn ren rasisme, det her, synes jeg. Mm. Nei, det er ikke bra. Og det er utdatert også. Ja. Og her har vi en annen nyhet som er i samme sjangeren, og det er HRS, Human Rights Service. Drammens imam hyllet Hitler og oppfordret til drap på jøder. Statsforvalteren finner ikke grunnlag for å nekte tilskudd. Hva er det som foregår? Jeg trodde det her var utdaterte greier. Drammens imam, men Nord i den muslimske menigheten, ja, et eller annet her. Det står et eller annet ord her. Hyllet Hitler og oppfordret til drap på jøder på sin Facebook. Er det lov i det hele tatt? Jeg lurer på om han gjorde det på åpen gate. Nei, jeg begynner å lure. Ja, who knows. Det der var jo... Men det her er jo helt... Det er drøyt. Ja, det er drøyt. Ok, så skal vi selvfølgelig over på en annen stor snakkes som alle sammen er irritert over, og det er jo selvfølgelig bensinprisen. Aftenposten.no. Bensinprisen kan bikke over 30 kroner literen. Økt press på Vedum for å få ned avgiftene.
Fyll for så mye, og du blir ikke engang klar å komme deg fra pumpe 1 til pumpe 2. Ja. Ja, nei, det er jo et eller annet som er feil med drivstoffprisene her, det er ikke noe tvil om det. Skal vi se, nrk.no. Transportnæringen frykter konkursras, krever krisepakke i møte med dieselsjokk. Ja, det er jo, vi er jo alle avhengige av drivstoff. Han har i hvert fall kommet seg til pumpe 2, sier jeg. Ja. Ja. Ok. Krever drivstoffstøtte nå, pengenytt.no. Bla bla bla, det er ikke bare strømprisene som er ekstremt høy i Norge for tiden. Også drivstoff er ekstremt dyrt i Norge. Bla bla bla. Ja. Det er litt barnslig, det er sånn her. Ja, sett opp prisene, men da skal vi ha penger for det. Kompensere oss. Ja. Sett dem ned. Nei, det er et eller annet som er feil med drivstoffpriser, det er ikke noe tvil om det. Men, du vet, det var ikke så lenge siden vi ikke fikk lov til å kjøre utenfor kommunen. Nå har vi ikke råd til det. Ja, nei, det er et eller annet som er feil. Skal vi se. TV2.no. SP-topp, altså Senterpartiet. SP-topp krever at Vedum setter ned bensin- og dieselavgiften. Ja. SP's Per Olaf Lundetøy krever at partiets finansminister får ned drivstoffprisene, mens nestlederen bla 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 bla. Ja, nei, det er over alle mediekanalene. Du, jeg ble ranet på bensinstasjonen her om dagen. Ringte politiet. De dukket opp. Og så krevde jeg at de skulle sikt og arrestere pumpe 4. Ja. Wow. Ok. Ja, da har vi faktisk kjørt ganske fort og gærent gjennom de store nyhetssakene der ute. Bensinprisene er jo en stor sak. Og av en eller annen årsak så er det en del jødehat i Sverige og Norge, tydeligvis. Noe som er... Det er ganske leit. Ja. Det er leit, og det er ikke artig. Nei. Men det artigere er. Nei, ok, greit. Roa ned. Jeg skal jekke meg ned. Vi skal ikke mobbe. Ja, dette er et godt tidspunkt å ta opp en sponsor. Trygderett.no. Hvis du har hatt problemer med NAV, du mener du har krav på et eller annet, og skal saksøke NAV, eller du vil ha det du har krav på, eller noe sånt, så finner du all informasjon på trygderett.no. Du kan gå inn der, og så finner du ut hva du har krav på, hvor mye penger du skal ha, og når du skulle hatt dem. Og du finner også kontaktinformasjon på advokater, og tips, og e-post og det, så alt det du trenger der. Så sjekk ut det, folkens. Har du problemer med NAV? Gå inn på trygderett.no, og så ordner de saken. Greit, da må vi runde av. Like, del, abonner og alt det der. Så sier vi takk for oss.